med vel så spennende dette. Der kommer han! Ladies and gentlemen, mine damen og til Østersund og den virkelige generalprøven før Falun-VM. I dag skal det gås 10 kilometer fristil for jentene, 15 fri for gutta, og det er 4 dager igjen før det braker løs nede i Dalarne, Morten Djupvik. Hva kan vi forvente i dag? Jeg tror vi skal forvente mange løpere som er i god form. Samtidig tror jeg også at vi skal kunne forvente at det vil komme til å variere litt. Det vil gå litt opp og ned. Løperne har hatt litt ulik oppladning til dette her. Noen har vært i høgda, andre har forberedt seg i lavlandet. Og så sånn at noen gikk jo inn i en type pre-camp med veldig god følelse. Og andre har kanskje letet etter god følelsen, så at det varierer litt, det tror jeg skal regne med i dag. Marit Bjørgen vant sin 72. verdenscupseier i går. Hun kommer rett fra høyden, og hun mer enn bekrefter god VM-form. Det tror jeg vi kan slå fast at Marit bekreftet i går at formen er veldig bra. Det blir veldig spennende å se Marit i et distanserenn i dag, men det vi så på sprinten i går, det var overbevisende. Og det Egil Kristiansen har gjort med jentene, det er at han har nærmest kommandert alle i høyden. Ja, det er, tror jeg, et veldig smart trekk. Egil vet hva han gjør, han har vært med på dette her før, og jeg tror, og jeg har sagt tidligere at når det gjelder oppladning til et mesterskap, så vet vi av erfaring at det å være i høgda, det har vært veldig bra før, og det kommer til å bli veldig bra i år også. Nå står jeg her sammen med landslagssjef for kvinnene, Egil Kristiansen, og den gamle treneren til Petter Northug og Co. Dette er to gutter som er veldig for høyden, og Egil, det ser jo ikke akkurat ut at Marit har feilet i år heller. Nei, og det er jo, Marit har hatt en veldig tendens til å komme akkurat de første dagene etter å komme ned for høgden, så har det vært egentlig veldig ruskete. Så jeg var egentlig litt overrasket av at det gikk såpass bra her på sprinten som det gjorde. Så det tyder vel egentlig ganske bra. Hva betyr det da for det som skal skje om 4 dager? Nei, jeg tror hun har bra overskudd, og hun går inn i VM med en veldig skjørtelitt og vet at hun er der hun skal da. Nå har jo VM vært i tankene helt siden etter OL i Sochi for jentene dine. Hvordan er stemningen i troppen nå, bare 4 dager før? Det er veldig bra. Det merkes jo at det begynner å nærme oss et mesterskap. Slik er jo normalt hvis at det er. Da går folk litt inn i sin egen boble, og det blir veldig mye mer fokusert kanskje ellers. Hvordan merker du det? Nei, de er litt mer spent, og du er litt mer på tuppa, og du merker at her er det et eller annet som skal foregå om kort tid. Er alle friske og raske i dag, unntatt Kristin Størmer Steira da? Alle friske, og så får vi se raskere med da, etter når vi er ferdig. Hvordan er ståa med Kristin? Nei, det går vel sakte fremover, og så var det gjennom at vi skal ta en liten prat nå i kveldinga og i morgen tidlig, så får vi legge en plan på hva vi skal gjøre for noe. I dag kommer det til å stå mellom bare Therese og Marit? Jeg tror det kommer til å være flere, men de er nå helt sikkert oppi der, så får vi se hvem andre er som ypper seg. Ut og gjør jobben din. Lykke til. Klokken 10 altså, så starter de første jentene. Litt senere i dag så skal gutta ut og gå. Klokka 1 så skal gutta ut og gå. Og sent i går kveld så kom en av langrennssportens aller største stjerner til Østersund. Rett inn i et blitsregn kom Petter Northug til sin første pressekonferanse hos Søta Bror. 29-åringen fra Mosvika regner med å få tyn av det svenske VM-publikummet. Jeg husker jo hva noen av de svenske fikk ropt etter seg når jeg gikk sammen med dem på Femmila i 2011, så vi må være forberedt på det samme.
Sirkus Northug fortsatte I kveld I et lite kjellerlokale på et hotell utenfor Østersund. Ikke akkurat glamorøst. Og på en dag hvor Markus Helner la ut en tatovering på Instagram at bare Gunde Svan kan dømme han. Jeg så ikke helt poenget med det, jeg så ikke helt humoren gjør, så hvilke forsøk det var, det, hvem det skulle til, det har ikke jeg skjønt hvertfall. Ordkrigen før Falun-VM for lengst I gang, men Northug velger å ligge lavt I terrenget. Nei, det bare å slenge med leppa. Alle skal være fri og velkommen til å gjøre det. I morgen går Petter Northug generalprøven til VM 15 kilometer fristil. Ja. Noe spesielt grunn? I morgen altså I dag, Morten Djupvik, hva kan vi forvente oss av Petter Northug som kommer rett fra høyden og hit til Østersund? Jeg tror vi kan forvente en treningssterk Petter Northug, mens vi var på inne I stad, så tror jeg vi skal være forberedt på at det kan variere litt. Men rapportene går på at Petter har vært veldig bra den siste tida, så jeg tror han kan vise seg fram for en bra side I dag. Samtidig så vet vi at Petter lar ikke seg skremme om det skulle bli en litt tung dag på jobben I dag. Nei, det poengterte han på pressekonferansen I går, at han har går sjeldent veldig bra I generalprøven. Det helt riktig, og jeg husker jo tilbake igjen fra I 2011, før VM I Kollen, så hadde jo Petter en litt rufset start helga før, så han har, så sterk I toppetasjen at om han skulle få en dårlig dag I dag, så har ikke det stor betydning, men det viktig å få gjennomkjøringen. Men det blir spennende å se Anders Glørsen, Martin Jonsrud Sundby, kan de være med I teten? Det tror jeg absolutt de kan. De I god form. Jeg tror det løype som passer begge de to veldig bra. Og hvis jeg skal nevne utlendinger, så jeg selv veldig spent på svenske Johan Olsson I dag. Ja, Johan Olsson. I går så falt jo Emil Jönsson og slo opp igjen strekken sin. Han, det helt tyst I den svenske leiren. Det skal komme en meddelelse senere I kveld. Vi har akkurat fått beskjed om at hans sambo, Festmø, som det heter på svensk, Anna Haag, ikke går. Hun skal visst nok ha en sår hals. I tillegg så stiller heller ikke Daniel Rikardsson, mannen som vant generalprøven I Drammen før Oslo-VM for 4 år siden. Så litt forfall fra svenskene. Sendingen fra verdenscupen I langrenn sponses av Verisure, leverandør av boligalarm og sikkerhetstjenester, digital postboks fra ebox.no, byggevareleverandøren Byggeriet og KLP, pensjon, bank, fond og forsikring. Da gjør vi oss klare til 10 kilometer skøyting for kvinner. Det en VM-øvelse og skal gå oss I VM om halvannen uke. Eller 9 dager, for å være eksakt. 10 kilometer intervallstart I fri teknikk står på programmet. Det går en sløyfe på drøyt 5 kilometer, da, 2 ganger. Og det variert og fin løype, både fysisk krevende og også utfordringer rent teknisk. Vi har hele 9 norske jenter til start I dag, og flere nordmenn har også tatt seg turen over grensa og hit til Østersund for å heie de norske fram I generalprøven før Falun-VM. Strålende forhold I dag, vært en del minusgrader på natta, og skal vi si ganske raskt føre på morgenen, særlig etter rillene av løypemaskina, men vi forventer at de kommer til å gå igjennom den og at det blir litt løsere utover dagen. Marte Kristoffersen har kommet inn som reserve I siste liten for Kristin Størmer Steira. Hun starter med nummer 7. Hun nest første norske ut for nummer 3 her. Silje Øyreslin første norske til start. Som gikk ankeretappen da for Oppdal da søsteren Øyreslin tok en etterlengtet triumf på stafetten på Røros. I tillegg til de to så har vi Astrid Unholt Jakobsen på 44, vi har Martine Kagen på 56, Ragnhild Haga stiller med nummer 62. Og så har vi Maria Strøm Nakstad som nummer 67, Heidi Weng 68, Therese Johaug 70 og aller sist ut av samtlige Marit Bjørgen, verdenscuplederen med start 72. Folk, veldig mange kommer jo fra høydetrening den siste tida. Det gjelder slett ikke bare de norske damene. Også de svenske for eksempel har vært på samme sted som nordmennene I italienske Sarseralm. Og for eksempel Italia og Tyskland har store deler av troppen vært I Lavassé, som ligger litt opp I høyden fra Val di Fiemme.
Yuki Kobayashi her har ikke gått verdenscup siden Lillehammer før jul, men har 5 seire I Far East Cup og har gått bra hjemme I Japan. Se at løpere starter inn I samme bakke som de gjorde I sprinten I går. 30-40 meter flatt, også rett over publikumstribunnen. Marina Piller har sitt beste resultat fra generalprøven før forrige VM I Val de Fiemme. Da gikk renn I Davos, og hun ble nummer 7 på 10 kilometer skøyting den gang. Da var hun 35 sekunder bak Therese Johaug, så gikk det dårligere I selve VM, da, hvor hun ble nummer 21-26 bak Therese Johaug. Så Silje Øyre Slind fra Oppdal ble nummer 6 og nummer 8 I Rybinsk like etter Tour de Ski. Får vi se om hun har den formen inne. Har hatt en veldig god sesong så langt, har tatt steg og behersker jo egentlig flere øvelser. Klart seg bra både på sprint og distanse. Neste på start Deborah Agreiter fra Italia. Første verdenscuprenne hun stiller I denne sesongen I dag. Ble nummer 4 I U23-VM for et år siden. Skal heller ikke glemme at hun gikk denne øvelsen under VM I Val di Fiemme for 2 år siden. Og fikk en ganske bra plassering der. 16. Plass den gangen foran Anna Haag for eksempel. Agreiter som har sin lille styrke I nettopp skøyting. Rosie Brennan fra USA neste ut. Hun ble nummer 13 I Rybinsk da, like over nyttår på 10 fri. Akkurat denne øvelsen, det hennes karrierebeste det I verdenscup sammenheng. Skal også sies at av skal vi si, de vi forventer kan være med å slåss I VM I Falun, Justyna Kowalczyk, ikke kommer her da, til Østersund. Hun velger å forlenge høydeoppholdet en god stund til og satser jo alt på de klassiske løpene I Falun. Bilda Kristoffersen var heldigvis en reprise hvis ikke hun hadde hatt veldig dårlig tid til å komme seg til start og få seg jakka. Ja, for... Aurore Chan den siste før Kristoffersen nemlig. Roshan, husker vi, hadde gode dager under OL I Sochi, men da hadde hun veldig god hjelp av skia. Men med 2 I prøve-OL også I sprinten det hennes beste verdenscupresultat. Står Marte Kristoffersen klar for å gjøre sitt 5. renn denne sesongen. Det har vært en ugrei sesong for Kristoffersen, men ble med 10 I NM på denne distansen. Valgte da å ikke stille I stafetten blant annet, og... Skal være forsiktig når hun prøver å lure kroppen tilbake I form. Ja, hun tåler å restituere seg ikke veldig kjapt, og derfor så går hun ikke mer enn ett renn om gangen. Hun kjører ikke en 2-3 løp på 3-4 dager som de fleste andre kan gjøre. Kick and Rattle på start. Uvant svak I går. 51 ble hun I den klassiske sprinten, og faktisk har hun bare 9. Plass som best denne sesongen. Det Dette altså en jente som har vært på pallen I skøyting på distanse før. Hvis vi skrur klokka litt tilbake, så var hun faktisk på sitt beste også en palleløper på distanse I friteknikk. Men sommeren og høsten har gått veldig, veldig dårlig for hennes del. Spørs om hun enten gått I veggen treningsmessig, eller om hun har en virus I kroppen. Hun var jo fast inventar I hver finale I frisprinter I en årrekke, og I år har hun ikke klart kunststykket én gang. Så det har vært dag og natt I forhold til tidligere. Ilaria De Bartolis her ble 19 totalt I Tour de Ski, og det var et av få lyspunkter på kvinnesiden for Italia denne sesongen. Ja, italienerne har ladet opp I Italia de også, men ikke der nordmenn og svenskene ligger da, I Sveitserland. De har holdt seg altså, I Lavassé I uke, og så har de hatt noen få dager hjemme på hver sin plass. Mange italienere bor jo på mellomhøyde. Favre Picot fra Frankrike også slitt denne sesongen. Hun... har en 8. Plass som best fra Davos. Det typisk at franskmennene går bra på den høyden I Davos, men det tilbake I 2011. Det har også ofte vært da, skal vi si, en myte om at det å gå fort I generalprøven, så går det dårlig I selve mesterskapet etterpå, men det vel en myte som begynner å slå litt sprekker. Therese Johaug vant jo generalprøven I Davos I 2013 på 10 km skøyting, og når det kom til VM rett etterpå, så var Therese best også da. Skal vi til det første punktet, hva det løperne har vært
igjennom her fram til 1,8 kilometer? Ja, sånn generelt så det jo, jeg synes jeg en veldig fin langrennsløype. Den kupert, det fine bakker. Jentene her opp, tur opp en ganske bra stigning, så det løype som må jobbes i hele veien, og jeg synes det her skikkelig, det her bra langrennsløype. Så kommer Silje Øyre Slind, og hun skal vel ha kontroll på Piller sin tid, selv om det et stykk opp til passeringspunktet. Var offensiv også når det var i Rybinsk da, i verdenscupen der, og fulgte opp med en bra NM-innsats. Det går jo et skoleløp parallelt med skisatsingen. 7,1 foran Piller her. Brukbar åpning det på Øyre Slind. Ja, det jo veldig fine forhold. Forløpet så det veldig fast og fint. Det veldig skarpt føre, så det stor fart. Det kjente å bli et fint løp utover i dag, og løypa heldet seg forløpig veldig, veldig bra. En jente fra Australia her, som går sitt aller første verdenscuprenn. Hun kommer rett fra junior-VM i Almaty, der hun ble nummer 43 i sprinten som best. Ja, vi har en del løpere som kommer rett fra Kazakhstan og junior-VM. Av svenskene for eksempel, så kommer en del rett fra brukbar innsats, i hvert fall i junior-VM til hjemmebane her i Østersund, mens de norske suksessjentene, de jo opptatt med Norges Cup og NM i sprint hjemme i Norge. Maria Grefnings ut fra start. Hun ble nummer 6 i det svenske mesterskapet på denne distansen. En distanse som ble vunnet av Charlotte Kalla 1.19 foran Anna Haag. Anna Haag som da har blitt småsyk og ikke stiller i dag. Det går ikke veien for samboerparet Haag-Jønsson denne helgen. Nei, det ingen tvil om. Det et veldig stort spørsmål om Emil Jønsson i hele tatt kommer til start i Falun med den strekken han fikk i går. Det tviler jeg stert på, men tiden vil vise. Timea Sara her fra Romania kommer rett fra en 31. plass i U23-VM. Også det i Almaty i Kazakhstan. Ikke lenge til vi skal ha Marte Kristoffersen da, ut til åpningspunktet. Her kommer Marte. Hva kan vi egentlig forvente av Marte med den sesongen hun har hatt? Ja, det er veldig vanskelig å si, men det viktigste for Marte sin del er å få et løp der hun føler at kroppen funker som noenlunde. Det har vært en sesong som har blitt langt under par i forhold til det Marte hadde ambisjoner om. Og, i hvert fall det hun sa i går når jeg treffet løpet, at hun håper at det å kjenne at det er en kropp som spiller på lag. Blir litt bak Øyre Slind her i åpningen. Det nok fornuftig med den sesongen hun har hatt. Å åpne litt rolig også. 8,9 bak her. Det var jo et stykke bak også under den 10 kilometeren på Røros, hvor hun ble nummer 9. 1.37 var hun jo bak Therese, men da gjorde jo Therese også et veldig sterkt løp. Kicken Randall og amerikanerne har ladet opp til VM i lavlandet i Sverige, faktisk. Ut fra sosiale medier kan vi lese at hun synes det var fint å være i et land som serverte pannekaker til lunsj. Det har hun satt pris på. 4,9 amerikaner sekunder bak her. Amerikaner pleier å ha pannekaker til frokost. Ja, kanskje ble både frokost og lunsj. Jeg tviler vel litt på det. Tilbake til start, hvor vi har Sofia Blekker da, som tok den fine femteplassen i Davos på 10 klassisk før jul. Ja, det nok også litt forskjellen på henne. Det er langt mer krevende for hun å få en sånn type plassering når det gjelder fri teknikk, selv om hun en selvskreven løper i den svenske VM-troppen. Kommet litt folk her til stadion i Östersund. Det bra skiinteresse i området, og mange av de svenske løperne har opp igjennom vært innom Östersund på en eller annen måte. Ja, det faktisk ganske bra stemning allerede ute i løpbaget med storskjerm og grilling av pøls og greier. Så det i hvert fall det jeg kan for å få publikum på plass. Vi får en liten forsmak på Falun også sånn. Favre Picot, bare 3 sekunder bak Slind. Det har skjedd mye i Östersund når det gjelder selve arrangementet her. Det har gått selv mange renn her på slutten av 80-tallet, starten på 90-tallet. Da var det litt mer traust enn det nå. Jeg tror det at Östersund har fått verdenscupen i skiskyting har vært med på å løfte standarden både på anlegget her og ikke minst arrangørstaben. Det har vært fast åpningssted i verdenscupen i skiskyting nå de siste årene. Med fransk ut fra start, Thomas Hugo, som har 9. plassen fra Plågen i Tour de Ski i Oberstdorf som best denne sesongen. Ganske bra løper, var topp 10 under VM i Val di Fiemme da, på 10 kilometer fri. Topp 10 også i OL. Kosielska
Er det ikke den polske løperen vi mest spent på i VM? Den vi mest spent på Justyna Kowalczyk, og hun ikke her i Østersund. Nei, som vi nevnte, hun står over løpet her. Da. Det jo fri teknikk i dag, og hun satser alt på ett kort. 3 mila klassisk i VM, og kanskje sprinten i starten av mesterskapet, pluss en eventuelt lagsprint i skjøytingen da, sammen med Jaskovic. De vel en utfordrer til en medalje faktisk der. Ja, og Jaskovic nok det sterkeste kortet Polen har på start i dag. Olga Kosikova ble nummer 14 i Rybinsk på fellesstarten med skibytte som ble vunnet av lagvenninnen Tjekkaleva. Det var litt redusert felt i Rybinsk, det skal sies. Ganske fast i den første bakken her. Her var det jo trøbbel dagen før sprinten, da det var 10 cm sukkersnø i den bakken, men i dag så ser det fast ut. Ja, det er veldig bra i den bakken, og jeg synes løypa er veldig bra hele veien rundt. Det er fast og fint, og jeg tror det kommer til å holde seg, i hvert fall på dameløpet, og sannsynligvis også utover i herreløpet, så det er bare flinke med prepareringen i dag. Det klarvær, og det har vært litt kaldere i natt, så det har vært litt lettere sånn sett å få fast og fint ut i sporet. Det er ganske varierende løype, hvor du må gå litt taktisk, teknisk smart også, utnytte svinger godt og finne gode linjer hele veien. Det er en løype som sånn sett skiller mye teknisk mer enn de aller fleste. Grefnisk første svenske tilpassering da, på en tiende plass, med bare 9,8 sekunder bak i det Silja Eymonir fra Frankrike legger i vei. Eymonir jo best på litt kortere distanser. Det var litt kritikk av løypa i går. En ting at den var litt showpreget, men det var jo smalt en del plasser da, for en fellesstart. Men den løypa de går i dag, en intervallstart, mener jeg er absolutt godkjent. Den bør i hvert fall absolutt være brei nok for passering absolutt alle plasser. Og det som du sier, Torge, det er veldig fin løype. Det er løype som setter store krav. Du må kunne beherske alle teknikker. Klart, nå er føre veldig skarpt forløpig, så det blir jo mye dobbeltdans forløpig. Maria Rydqvist på start. Det er spennende med jenta som har en sjetteplass fra VM i Oslo. Hun har også vært nummer 7 opp bakken i Tour de Ski på sitt beste. Trøbbelet er jo at hun var forkjølet da, i det svenske mesterskapet, og det førte vel i realiteten til at VM-billetten røyk akkurat på grunn av en forkjølelse som kom til feil tid. Og var litt irritert også at hun ble vraket. Ja, har lyst til å bevise det i dag kanskje, at det var feil og gi vel løs på den første bakken. Har jo også sin styrke i fri teknikk og har en medalje fra junior-VM i 2003 for eksempel. Flekker får vi nok se i VM. Nok aktuell for en stafettplass, ikke sikker, men på 3 mila i klassisk så blir vel Flekker å se. Og hun er 5,6 foran Øyres Lind her og tar en klar ledd. Nei, tenk på svenske stafettlaget, så er det jo Charlotte Kalla som er helt sikker der, og så har det jo en Stina Nilsson som er god i sprint, og etter det hun gjorde i svenske mesterskapet, så er vel Stina Nilsson også en veldig aktuell stafettløper. Så får Ringemarsdotter, Hag, Blekkur og et par til gjøre opp om de siste plassene. Claudia Nystad var jo i gang før jul, så kom denne hjernerystelsen under Tour de Ski. Hun gikk i Rybinsk etter det, men det gikk forferdelig dårlig. Så får vi se hvordan står her nå for Nystad, som har fått rast og fin føre som passer henne. Det er nok et par tyskere som blir kanskje sterkere enn henne i dag. Jeg tenker på Stefanie Böhler og Nicole Fessel, som kommer en altså vi starter med 60 og 64. Spent på Fessel da, som gikk dårlig her i går. Ble bare nummer 31 i sprinten. Men som vi vet, kan være på pallen på sitt beste når det er snakk om skøyting. Så har vi Sylvia Jaskovic da, som var oppe på pallen i denne sprintstafetten i Otepää sammen med Kowalczyk. Det gjør jo at Polen selvfølgelig ser en av sine største muligheter til å få en medalje i Falun nettopp på den øvelsen. Fortsatt jo å gå ganske bra i Rybinsk like etter Otepää også, så får vi se om den formutviklingen har fortsatt inn mot VM. Polen tok jo medalje der under VM i 74. Litt overraskende med Jan Stasel som smelte til med medalje på den åpningsdistansen 3 mila. Vi får helt sikkert se en del polske flagg også under VM i Falun. Med svært gode skihoppere til stede.
31 är Linn Sømskar som vi har sett en del I verdenscup cirkuset kanske allra bäst I sprint. Dotter till Ingemar Sømskar eller Sømmen. Och Linn är väl I färd med att bli ända raskare än det faren var, själv om också han var inom landslaget så vitt. Får bra applaus. Hun fyker ut genom tribunanlägget på väg ut I löpene. Aino Kajsa Saarinen, VM-dronningen från 2009. En fjärde plats på näst sista etapp I Tour de Ski är det största lyspunkten I denna säsongen som har varit tröblete för Saarinen. Vi stiller ju hela det finska galleriet här och det är ju allt I allt fem finska löpare som håller ett bra nivå. De brukar också denna löp som en ska vi si, hard genomkörning I likhet med de norska och svenska. Det betyder också att det kanske kamp om de sista platserna på de olika distanserna I VM I och med att det är fem löpare som är ganska gode. Ja, I tillägg till Saarinen så är det Råpvånen, Kullen, Pärmekoski och Niskanen. Så kommer Eimo Nier. Eimo Nier som var nummer 9 I Rybinsk på 10 fri då Astrid Unholt Jakobsen vant så glädjeligt. Ja, Frankrike har jo bra tak på en 10 kilometer fri, sånn det det jo deres beste øvelse egentlig. Neste norske på start altså nummer 44, nettopp Astrid Unholt Jakobsen. Ja, det jo et løp I dag som jeg snakket om som kan komme til å variere litt, kanskje I forhold til hvem som presterer. Det har vært ulik inngang til løpet her, og det aller viktigste med løpet I dag jo gjerne å få en god følelse, få selvtillit, ta med seg selvtillit inn I starten på det VM som står rett foran døra I Falun nå. Hvis vi ser på de norske der, så kommer jo de til München onsdag kveld, ifølge dametrener Egil Kristiansen, og dro hit da på torsdag, så de inne I sin dag 4 I lavlandet nå. Hvordan tror du det slår ut for Marit, for eksempel? Det kan jo variere, også. Egil var inne på tidligere I dag, så sa han at han var egentlig overrasket av at Marit presterte så bra som hun gjorde på sprinten I går, for hun bruker å være litt kanskje rufsete I starten, og det vel også erfaring at de første dagene ned fra høgda kan variere litt fra dag til dag, og veldig individuelt. Rydqvist, bare 2 sekunder bak her. Det en strålende åpning. Hun nok en av de som da spisset inn mot dagen I dag. Rita Lisa Råponen, som var oppe på pallen på fellesstart med skibytte I Rybinsk. Det var hennes første pallplass I et rent verdenscuprenn siden 2008. Ja, det også den finske treneren sa før sesongen, Reo Jylle, at Råponen og Häkkinen har litt det samme løpet. De står over Tour de Ski I utgangspunktet og satser alt på Rybinsk som det første virkelige testen. Og må vi si at både Råponen og Häkkinen var sterke der. Begge på pallen. Nummer 37 Jonna Sundling, juniorverdensmesteren I sprint forrige sesong, men som har hatt en trøblet i år. Vi trodde kanskje at hun skulle ta steget inn på seniornivå etter det vi så henne I fjor. Ja, veldig diskutert om hun skulle være med elitelag og trene også, og det vel mange som står henne nær som mener at hun kanskje ble litt for ivrig da, og skulle ta overgangen til senior litt fort, og gikk på en, skal vi si, en liten minismell I høst. Hun var veldig god når hun tok det junior-VM-gullet I fjor foran Udnes Veng. Så har vi Anne Kullen. Det har vært en variabel sesong for Kullen, men har en sjetteplass fra den ene Tour de Ski-etappen I Tobla som aller best. Ja, finske damene har egentlig skuffet denne vinteren her. Det skyldes jo delvis sykdom, da selvfølgelig da hele troppen mer eller mindre ble syk under Tour de Ski. Så kommer Sylvia Jaskavitsa som kommer ganske tidlig inn I bakken her, har tatt noen steg denne sesongen. Både en bra sprinter, men også så god utholdenhet nå at hun skulle passe veldig godt da for en lagsprint. Hadde et brukbart VM tilbake I 2009, og her flyter hun fint over bakketoppen. Hun 5,3 bak ledende Sofia Blekku. Ny finsk jente på start, det Krista Pärmekoski. Hun ble med 3. finske mesterskapet på 10 kilometer I dag, vant Råponen. Nummer 15 på denne VM I Val di Fiemme. Astrid Unholt Jakobsen har som en verdenscupseier på denne distansen I år, men nå får hun møte alle de beste. Det jo litt kamp om kanskje
plass 5 og 4 på det norske laget på denne distansen I VM. Ja, Bjørgen Johaug Weng jo sikre, og Urnald Jakobsen vel også veldig ligger godt an der, og jeg vet ikke, Ragnhild Haga kanskje den som nærmest I øyeblikket, hvis ikke Martine Eek Hagen slår til da. Størmer Steire dessverre syk, og det gjør vel at hennes sjanser litt svekka. Ja, og jeg tipper at sånn sett så jo dagen I dag en veldig god pekepinn på hvordan jentene ligger an utover, ja, inn mot mesterskapet. Ja, det nok Eek Hagen som må overbevise, men så går jo også felles start med skibytte først da, I VM. Så spørs det også om han går der hvis man får en startplass der, så da. Vi skal vel vente litt med å ta ut laget, men det en fin mulighet til å vise seg frem I dag. Jessica Diggins kommer tidlig inn I bakken her, det spennende. Hadde en bra utvikling rent formmessig da, det hun gjorde I Rybinsk. Kan tyde på at hun litt på gang her. Ja, det var karrierebeste det. Med femteplass der I fellesstart med skibytte. Har en mulighet på tida til Blekkur her. Og ser ganske samlet og fin ut I det går opp mot passeringspunktet. Tre tideler foran Blekkur og det amerikansk ledelse på åpningspunktet. En av de få da, som var med og snøt Norge for store slem på damesiden under Val di Fiemme-VM, for da vant hun jo gull I lagsprinten. Astrid Urnholt Jakobsen klar for en test 6 dager før hun går sin første VM-distanse I Falun. Litt opp og ned gikk de I det nevnte Rybinsk, hun vant 10 skøyting da, så gikk det tyngre da I fellesstarten med skibytte 2 dager etterpå, men NM-formen var grei. Ja, jeg tipper han nok veldig spent på dagen I dag, Astrid, når han skal ut og måle seg mot det aller beste, og har jo ladet opp til det VM her alene. Det har gått sikkert mange økte, for seg selv gikk jo da den korte utgaven Holmenkollmassen, men jeg nok veldig klar for å prøve å se hvordan ligger han I forhold til de aller beste. Jeg tror hun liker løypa her med faste ganske raske forhold. Så kommer Øyresliden, og da det snakk om 8,3 kilometer. Da vi litt lenger ut I den 5 kilometer lange sløyfa som vi nå går for andre gang. Og Marina Piller ikke noe dårlig målestokk det. Og Øyresliden fortsatt nummer 5 på åpningspunktet foran Råpånden, som nå tikket inn på 6. plass utenfor bildet. Ja, og får jo et fint terreng her. Da de må jobbe ganske bratt her, så slaker det litt ut oppover, men det fortsatt ganske bra med stigning oppover etter passeringspunktet. Hun hadde 6-7 sekunder på Piller, nå det 2,5 sekunder. Trives jo spesielt godt når det dobbeldans da, og som du var inne på, Morten, relativt mye dobbeldans det I denne løypa her, selv om hun sverger til paddling her. Det går vel ikke all verden med Nystad til høyre bilde heller. Kobayashi fra Japan hentet inn med 1 minutt av Øyreslind. Her har vi Slonova fra Kazakstan. Bak henne starter Alevtina Tanegina. Slonova her blant de dårligere løperne som starter mellom hver side et løper mot slutten av løpet. Vi nærmer oss også Charlotte Kalla, svenskenes yndling som skal ut med nummer 50. Her ser vi henne skriver seg inn, og hun nok veldig spent på hvordan formen I forhold til verdens beste. Har ikke gått verdenscuprenn siden Davos før jul. Hun var veldig stresset før jul og var litt irritert på både reporter og journalister, og det særlig neppe noe godt tegn, men så dro hun seg veldig fint inn, og den innsatsen hun hadde I svenske mesterskapet, det var I hvert fall positivt. Ja, vi veldig spent på Charlotte Kalla vi også. Vi lurer jo litt på hvordan hun vil legge seg inn liksom blant de norske jentene. Vi har ikke sett henne på lenge, så det blir moro å se. Permekoski startet sesongen bra med 7. plass I Koh Samu, 8. plass totalt på Lillehammer. Så kom sykdommen I innledningen av Tour de Ski, og så har det gått trått etter det. Så vet vi at med Reijo Gylle tilbake med treningsregime I Finland, så vet vi at det opereres med veldig store treningsmengder, så de ligger sikkert helt I grenseland for hva de klarer å absorbere av trening også. 3,7 bak her på Permekoski, som da 2,2 foran Øyreslind. Og så Charlotte Kalla på start. Hun jo fra Tärendö lenger nord I Sverige, men bodde en del år her I Östersund og kjenner løypenett ut og inn. Ja, flyttet tilbake til Sundsvall nå da, med samboeren Anders Svanebo, og gikk, går jo noen renn på hjemmebane der også innimellom. Og
kjempeapplaus i det hun giver løs på den første bakken. Når den svenske, en av de svenske trenere ble intervjuet før start her og skulle tippe pallen, så sa han Bjørgen, Johaug og Kalla. Så vi ser om han har rett. Ja, han tok ikke store sjanser når han tippet, synes jeg, men det et fornuftig tips. Ja, men det kan bli utfordret av Heidi Weng, som jeg tipper ganske revansjesugen etter gårsdagens sprint. Så han ikke helt gitt den pallen. Selvfølgelig det ikke det. Her skal det gås. Emma Wikén kan jo iblant også slå til med store løp. Var for eksempel nummer 4 på denne øvelsen her, rett i forkant av VM i Val di Fiemme i 13. To tredjeplasser fikk hun under det svenske mesterskapet. Emma Wikén som går for Åsarna. Mindre teste da, 7 mil sydover fra Østersund. Mangler jo spurten da, hvis vi husker fra SM, når vi følte løpene der, fellesstart med skibytte, så var det hun som tøva i gruppa bak Kalla hele veien, men måtte gi seg for raske Nilsson i spurten. Så kommer Astrid Unholt Jakobsen mot åpningspunkt, og hun har en brukbar tid, men det er ikke noen sånn formidabel åpning av Jakobsen. Ja, det er helt på grensa at du klarer den tida til Diggins, ja. Åpnet forholdsvis kontrollert også når hun vant i Rybinsk. Det Marina Piller er på vei mot mål. Kjemper jo om en brukbar plassering her. Gått ganske jevnt med Silje Øyreslin. Vet at hun har kapasitet til å være topp 10 på 10 skøyting når det alt stemmer. Jakobsen passerer 2,7 bak Diggins. Ja, det er jo ikke all verdens åpning, men samtidig så tror jeg egentlig at det er ganske greit av Astrid. Hun bruker åpning fornuftig og ha kontroll, flink til å disponere kreftene. Silje Øyreslin hadde 2,5 sekunder på Marina Piller, øker litt på slutten og tar teten med 4,9. Dette tror jeg er ganske bra gjennomført. Går mange konkurranser her, og tåler de aller fleste. Og selvfølgelig med oppretta armer som søstrene Øyreslin gjør, uansett temperatur. Og så har vi Orge da, som var inne topp 10 under OL i fjor. Har ikke vært i nærheten av det i år. Har vært et bedre motbakkeløper i sommeren enn det hun har klart på ski i vinter. Det betyr at vi snart skal ha Martine Kagen ut fra start også. Det betyr at Kautokeino Niskanen har startet på startnummeret før, og Niskanen er spennende. Her er Kagen som brøt NM-løpet sist vi så henne. Fikk jo litt trøbbel med luftveiene etter det hardøkt i kulla i Rybinsk før konkurransene der. Da gikk det veldig godt i selve løpet fellesstart med skibytte, men det satte henne litt tilbake under NM. Men en løype her, raske forhold, mye dobbelans, må vel passe brukbart. Jeg tror jeg skal passe veldig bra. Martine er jo helt sikkert ønsker å vise seg fram fra bedre side enn i NM, og som vi snakket om tidligere, det står jo liksom kanskje om en plass på distansen her i VM, og uansett så finnes det andre distanser, så det handler her om å vise seg fram fra best mulig side, og forholdet og løypa bør ligge veldig bra til rette for Martine i dag. Tanugina her har vært en skal vi si, oppløftende del av det russiske laget denne vinteren, sammen med Julia Tsjekaleva. 7. plass i Rybinsk, da Astrid vant. Det er 11,5 sekunder bak her, så de er ikke like sterkt. Jeg er mye mer spent på hva Charlotte Kalla kan komme opp med på det punktet. Ja, Marte Kristoffersen kommer dansende og skal ta ledertiden fra Silje Øyreslin. Dette er vel en liten opptur i denne sesongen for Kristoffersen. Hun må ta med seg alt hun kan. Og her Charlotte Kalla som kommer til å ta ledelsen vel. Og ja, det er soleklart. Charlotte Kalla er i en egen divisjon så langt. Leder med 18,5 sekunder. Det er jo en evighet foran etter bare 1,8 kilometer. Og er dette så bra at selv Johaug og Bjørgen skal få trøbbel? Ja, det blir spennende å se. Vi så jo Charlotte Kalla ut fra start, som var veldig energisk. Og så spørs det som om å bli overivrig på hjemmebane, eller om å ha kontroll på dette her. Hvis dette her fortsetter utover, så tror jeg det kan bli et kjempeløp. Det kan jo hende at hun trenger så mye som 18,5 sekunder ned til Diggins også. For jeg tror jo Therese og Marit og Heidi og kompani kommer til å også smadre tida til Diggins. Blekker er nummer 3 på åpningspunktet, 18,8 bak Kalla. Her leder hun med 17 på Sjokova. Da er Silje Øyreslin 4 og Marte Kristoffersen 5. Så Kristoffersen har tatt Øyreslin på de siste par kilometerne. Så kommer Emma Wikén.
Han er jo langt bak Kalla, men er I nærheten av tiden til de som ligger på andre og tredje. Da går vi, skriver vi klokka to år tilbake til ti skøyting I Davos før VM den gangen, så slo faktisk Vicky Kalla med et par sekunder og fikk fjerdeplassen mot Kallas femte. Jeg tror ikke Vicky så god at du kan ta noen repetisjon på det. Jeg tror det liksom forskjellen litt på de beste, aller beste I forhold til kanskje de som nest beste. Jeg tror at Kalla bør være så langt foran som Torger sier, for når Therese, Marit og Heidi kommer bak, så tror jeg det kommer til å gå ned I tiende en del, ja. Så Ragnhild Haga, som nok tiltenkt en plass på denne distansen I VM, hatt en veldig, veldig god sesong, og dette vel innlengsdistansen hennes egentlig. 10 kilometer fri med intervallstart. Og en veldig sterk innsats I Tour de Ski, så har det jo vært litt stille rundt Ragnhild Haga etter det, så vi håper at hun tilbake I Tour de Ski-form, og kanskje enda bedre enn det, I hvert fall om noen få dager. Niskan altså sjanseløs mot Kalla. Dette ikke noe Kalla I dårlig form, altså det I hvert fall helt sikkert det noe av det beste vi har sett så langt. Det litt av det vi så I det svenske mesterskapet, som skulle jeg tro. Da det første gang hun sier at hun fornøyd med følelsen I kroppen, Kalla, og finnene har jo slitt lenge nå. Ja, du så måten hun gikk på, hun var tydeligvis bestemt, traff bra med skyv og klarte å treffe med timingen, så tror jeg det blir et bra løp. Erik Hagen skal være neste opp til 1,8. Vi bør helst ta henne inn på andre plass, synes jeg. Ja, så har vi Fessel på start, var jo på pallen I Davos før jul på denne distansen. Det ga jo en selvfølgelig håp, og de tyske jentene så at det var mulig å sprenge den norske dominansen, men det blir tøft å følge opp den I dag. Mye dobbeldans og rast føre passer også Fessel bra. Hun går aggressivt ut fra start. Therese hadde en fantastisk 10 kilometer skøyting under NM på Røros, da han vant med 36 sekunder ned til Marit Bjørgen. Så kommer Martine Kagen langt nede I bakken her, og vel I nærheten av tiden til Diggins. Går opp med veldig lett stil, men det skaper ikke så mye kraft I skyvene som det Kalla gjør. Det småpent, men bør kanskje skru opp marsjfarten litt. 1,1 bak Diggins og en foreløpig fjerdeplass, men det jo da 19,5 sekund opp til Charlotte Kalla. Ja, det vel egentlig først nå kanskje vi ser her Therese Johaug, Marit Bjørgen og Ragnhild Haga passere at vi får en god referanse på hvor god tida til Charlotte Kalla Liz Steven kom på pallen for første gang I sin karriere I Rybinsk. Siden har vi ikke sett henne, og det blir spennende å se hva han kan klare I denne løpet. Jenta som gikk kjempegodt på denne distansen under forrige VM. Ja, da ble hun nummer 5, og hun nevnte løpet I Rybinsk, så var hun 14 sekunder bak Urinalt Jakobsen. Kristoffersens tid I lederstolen over, for Sjokova tar teten med 15,2 sekunder. Tidligere juniorverdensmesteren fra 2012. Sjekaleva skal vi selvfølgelig også ha ute på det åpningspunktet. Hun startet om en minutt bak Erik Hagen. Blekkur på vei mot mål. Skal ta en soleklar ledelse. Har bare 100 meter igjen å gå. Har klart seg bra I skøyting I dag, synes jeg, Blekkur. Virker som en del av de svenske jentene I bra slag, og kanskje bedre enn det vi har sett av svenskene før I vinter. Sjekaleva passerer på 12. Plass der ute, 25 sekunder bak Kalla. Vi skal ikke glemme at svenskene traff veldig godt med formen til OL I Sochi I fjor etter en noe tung start på sesongen. Kanskje gjør de det samme her. Ja, visst, det synes jeg ved flere anledninger. Svenskene at de flinke å treffe med formen til mesterskap. Og har jo helt sikkert gjort alt det som står I deres makt for å treffe best mulig nå mot et VM på heimbane. Marit Bjørgen skriver seg inn som siste kvinne starter som nummer 72 på sist. Hadde en sterk sprint I går da hun jobbet seg oppover og så absolutt sterkest ut I finalen. Så jo Katrine Rolstedt Harsheim der med 71. Hun glemte vi å nevne blant de norske startene I stad. Det beklager vi. Hun pakker seg inn mellom Therese og Marit på startnummeret der. 70, 71 og 72 har Therese, Katrine og Marit. Jenny Uberg sjanseløs på tiden til Charlotte Kalla. En sterk sprint I Rybinstad, og hun slo til med seier der. Samboeren med Kalle Halvarsson. Jenny Uberg bor altså nå I Falun, ikke så langt fra Lugner skistadion.
19,6 bak. Da deler hun den plasseringen med Martine Ek Hagen i det. Therese Johaug er i gang, og Heidi Weng startet minutt før. Stresser kanskje i overkant ut her, er ivrig, men det greit å få litt kontakt med underlaget også. Ja, det som regel, farten fremover blir som regel skapt av at skia er ned i bakken, så jeg tror fortsatt at det er en fordel. Men hun er ivrig etter å komme i gang med denne generalprøven og roer seg nok litt ned med straksen over bakketoppen. Jeg synes Therese gjorde en god prolog her i går, 11. beste tid. Det var egentlig imponerende. Det var en veldig sterk prolog av Therese. Det var jo, vi må kunne si med all forsiktighet at det var ikke en løype som passet Therese Johaug helt sånn midt i blinken. I går, vel å merke. Johaug er i gang. Marit Bjørgen på start, og det er svenskenes yndling Charlotte Kalla som har satt standarden ut i løypa. Det er disse to vi må håpe kunne klare Kallas tider. Med denne øvelsen på Røros så ble Marit slått med 36,6 sekunder av Therese, men i går var Marit sterk igjen. Har vært hakkevassere enn Therese i skøyting tidligere i år, og så Marit flyr den første bakken. Ja, tar et sekund eller to på Therese allerede i det partiet her. Har mer trykk ned mot snøen. Ja, bare å komme seg opp i pulseregistret med en gang, tenker Marit. Ja, det skal bli spennende å følge de to mot Kalla og Weng. På startnummer før der igjen. De norske kanonene kommer helt mot slutten. Den svenske publikummet får jo stadig meldinger om at Charlotte Kalla går veldig fort ut i de svenske skoger nå. Vi får se om vi får se henne på 6,8 også. Vi snakket med den svenske produseren i går, og han sa at de aller beste kanskje ble vist på 6,8 i tillegg til 8,3. Jeg regner med at han har Kalla som en av de beste. Ja, jeg tror han har markert henne med rødt i startlisten. Bernhagen fra Sverige kan nå produsere både langrenn og skiskytting. Rydqvist hadde litt å jobbe med i forhold til Blekkur ute på 8,3, men var ikke mer enn 5-6 sekunder bak vel. Her er hun inne i sprintløpet fra i går, og da vet vi at hun nærmer seg mål. 180 grader i bånd her, og så den korte bakken opp på selve stadionområdet. Et solid løp her. Dette er jo Theo's igjen da, etter at Theo Pettersson falt her i går. Og her forsvant jo Goldberg ut i sprinten nå. Ja, etter at Hattestad er lagt sammen i sporet foran han. Og her fikk Emil Jønsson strekken som kan sette han ut av VM. Beklager denne skrikingen i bakgrunnen. Det er nok en amerikansk trener som har stilt seg i nærheten av en av mikrofonene svensk TV bruker for å få stadionlyd. Rydqvist klarer ikke tida her. Får litt trøbbel på slutten. Jeg sa jo ofte Rydqvist en bra finish når hun er i draget. Tapper et par-tre sekunder til Blekker også på slutten. Men andreplass så langt, det må sies å være ganske bra. Men noen VM-tur blir det dessverre ikke som løper i hvert fall for Maria Rydqvist denne gangen. Nå er Diggins så mye som 16 bak Blekkur, da har hun fått tungt. Ja, vi ser jo veldig forskjellen på første bildet vi så av Diggins og her da. Har gått for tøft ut og blir straffet knallhart. Slin og Kristoffersen er nummer 9 og 10 på det punktet nå. Heidi Weng er på vei mot 1,8 på en klar andreplass. Men det er 13,3 bak Charlotte Kalla. Ja, samme tendens her. Både Weng og Ek Hagen går med høy frekvens. Men Kalla trykker mye hardere i hvert tak. Og da taper de tid i forhold til Kalla. Råpånen på vei opp her, og hun kommer til å ta ledelsen, har stigning i løpet sitt, og åpningen var ikke all verden, men nå er hun 3,8 foran Blekkur. Råpånen som ble nummer 8 på 10 skøyting i Valdifjeme. Og så kommer Therese Johaug. Og hun kommer heller ikke tidsnok til å slå Charlotte Kalla oppe på 1,8. Det er til at Kalla har gått formidabelt til åpningspunktet. Ja, vi så litt Therese ut fra start at det var litt for mye stress. Det er nok formen er god, og lysten er stor. Det er bare at du må få roe seg litt grann. Og så er det jo gjerne sånn første konkurranse etter en kommer ned fra høy dag, så er det lenge siden kanskje presset helt til ytterste, så litt uvant følelse. Her i nærheten av Weng her, ørlite foran Weng, men 12,4 bak Charlotte Kalla, og da er det bare Marit Bjørgen igjen der ute av de sidede løperne. Vi ser at Therese er i knallform, det nærmest sprudler av kroppen hennes. Det er bare at hun er litt for stresset i gåinga nå, og gikk nok kanskje bedre teknisk under NM på Røros. Ja, og så er jo Charlotte Kalla utrolig flink til å senke seg ned på og få lange, fine skyer. Det er jo kanskje Kalla sitt varemerke framfor noen. Jaskowitz med et brukbart løp, men vi er mest spent på Marit Bjørgen, som er på vei til 1,8 kilometer.
Vi skal ta Jaskovits i mål på en foreløpig tredjeplass. Hvis hun skynder seg litt, så slår hun Eymonier. Her har tiddelen bak og blir fire. Og nå vil vi gjerne ha bildet av en jente fra Rognes her. Og nå må snart komme, skal slå Kalla. Harsheim passerer på 18. plass. 26 kommer her, men er bak. Så Marit Bjørge, men hun er klart! Klart bak Charlotte Kalla, og det blir over 10 sekunder. 10,4 sekunder. Charlotte Kalla har ikke vært form hele denne sesongen, men nå er det bare fire dager til VM begynner, og da har hun superformen inne. Og her kommer Charlotte Kalla. Starten på løpet har vært formidabel, men hun må nok ha økt en del til Astrid her hvis... Ja, og det skal jeg love deg hun har, for hun har fortsatt minutter på seg. Charlotte Kalla, hun bare feier gjennom skogen her i Østersund, ja. Og går sesongens beste løp her. Det kan det ikke være noen som helst tvil om. Nei, og når du har holdt bra fart i 6,8 kilometer, det er ingenting som tyder på at du skal falle noe særlig av heller. Dette er det beste vi har sett av Kalla, og hun er i ferd med å finne VM-formen akkurat til rett tid. Har økt med 28 sekunder til Jakobsen på 5 kilometer. Ja, vi ser det på måten Charlotte går også, at hun gir seg et hakk bedre tid enn det vi så spesielt Therese og delvis Marit også gjorde. Får lengre skyv, får bedre skyv, og det blir en roligere greie. Men som Torger også sa, jeg tror den norske jenten er i form, men det er nok litt for overivrig, i hvert fall akkurat i starten på løpet her, men det kan javne seg litt utover. Jeg har ikke vunnet mange verdenscuprenn heller, Charlotte Kalla, men nå har hun virkelig muligheten. Også 10 kilometer skøyting er jo, når sant skal sies, hennes yndlingsdistanse også. Da der, på den øvelsen hun ble olympisk mester i Vancouver for snart 5 år siden. Men gledelig nok for henne så er den på VM-programmet akkurat i år. For de som tror at Norge kommer til å teppelegge og ta alt av medaljer i Falun, så får vi et lite skremmeskudd fra Kalla her 4 dager før første VM-øvelse. Så jo hvor god hun var i OL i fjor også. Det blir nesten en uvant opplevelse for Therese, Marit og Heidi, og nå plutselig skal få sekunderingen til at de faktisk ligger bak Charlotte Kalla. Det blir artig å se hvordan de takler det. Diggins gikk tøft ut, men avslutningen den er ikke god. Jeg tapper på slutten her. Her kommer Råpånden som ligger på tredjeplass på det punktet Kalla akkurat tok ledelsen. Og så leder hun da ute på 8,3. Det går mot en ny topplassering for Råpånden som ble finsk mester. Og så Jakobsen da 14 sekunder foran Råpånden ute på 8,3. Og det skal gå bra for Jakobsen. Men Råpånden 7,4 foran Blekker i mål. Dette er også kanskje Råpåndens beste øvelse. Best i fri teknikk og 10 i skøyting er nok hennes store mulighet til Falun. Og hun er fornøyd. Har økt til den svenske jenta på slutten og likte følelsen hun fikk underveis i denne løypa. Ja, sjelden god stemning på tribunen her. De har fått med seg at Kalla leder på alle punkter så langt. Ja, altså, jeg synes arrangørene var flinke, og når jeg var ute og gikk løypa på morgenen i dag, så synes jeg det var allerede begynt å bli god stemning ute der, ja, tilrettelagt med storskjerm og med grilling av pøls og greier. Det er bra å skape litt stemning. Det er jo tross alt VM ikke så veldig langt herifra, om få dager. Ikke så lenge til vi skal ha Martine Ek Hagen mot 6,8, så får vi se om hun kan følge Kalla. Fartsmessig. Kalla valgte å stå over Tour de Ski og vil bruke en suksessmodell fra før, men det var først i det svenske mesterskapet da, som gikk parallelt med NM på Røros, at Kalla begynte å virkelig gå fort igjen. Hun var så fortvilet under Skandinavisk Cup i Falun på nyåret, men fra det punktet og til nå så har tydeligvis formpila pøkt rett oppover. Og her kommer hun dansende mot 8,3. Hun ledet med 49 sekunder på Jakobsen ved 6,8. Du ser at det røyner på, men hun er flink til å holde teknikken fortsatt. Går med litt lavere frekvens enn mange av de norske, men hun klarer å skape godt og langt skiv. Det er et tøft parti av løypa dette. Ja, det er et tøft parti, og det fortsetter å stige oppover. Jeg synes jo ikke at det går veldig bra, men at hun er mer preget nå enn hun var i starten, så det er fortsatt spenning i forhold til Marit, Therese og Heidi, som vi kunne ha sett på åpningspunktet. Løpet har ikke sett seg for deres del helt ennå. Øker med 9,3 sekunder til Astrid Unalt Jakobsen på 1,5 kilometer. Jeg tror jeg gir både Marit og Therese en liten mulighet her. Men da må de i hvert fall ikke ha tapt noe fra det første punktet og ut hit. Så kommer Ek Hagen 55 sekunder bak, og hun var 19,6 bak Charlotte Kalla sist.
Nej, vi ska absolut inte avskriva den norska jenten, och det är tydligt absolut på att de är i formen, är överivrig i starten, och det kan absolut förändra sig lite utöver i löpet när löpet får sätta sig lite och en finner lite mer roen, så chansen är absolut testerad ändå. Vi får hoppas det blir en thriller. Ek Hagen har tappat 7-8 sekunder också till Jakobsen som har passerat henne på lista. Så det är inte någon sån superlöp av Ek Hagen. Kommer Ragnhild Haga bakerst. Nej, ursäkta, Astrid Unath Jakobsen bakerst mot mål. Ska ha kontroll på råbanan, är tidig genom svingen här. Har med sig Maria Ström Nackstad som startat med nummer 67. Kryper sammen her Jakobsen, som hadde altså en 12. plass ved 1,8, for eksempel et sekund bak Ragnhild Haga der. Men har passert et par løpere på vei mot 6,8. Og fall på Nackstad. Ja, Ström Nackstad går ned i den svingen som Theodor Petersson gikk ned under prologen i går. Det var synd. Theo-svingen feller stadig flere. Nackstad som ble nummer 21 i Davos før jul og hatt flere fine løp denne sesongen. Jakobsen hatt stigning i dette løpet. Startet behersket. Det har gått stadig bedre, så får vi se om hun får en topp 6-7 plassering til slutt. Tapt litt i råpånden da, på siste 1,7, men råpånden var veldig fornøyd med sin avslutning. Astrid Gjerri kan ende med å gå ganske mange distanser. Hun under VM i Falun, Norge, har jo 5 plasser også på alle de individuelle løpene. Så kommer Viken. Sjansløs på Kalla. Ja, vi ser på måten det blir gått på at det flyter veldig mye bedre med Kalla oppover bakken enn det vi ser at det gjør med Viken. Så lenge til vi skal ha Ragnhild Haga mot 6,8, det Viken passerer på 6. plass, men det 1,32 bak Charlotte Kalla. Også de fleste av de svenske damene og herrene har også ligget i Sajseralm i Italia, så sånn sett så har de ganske likt opplegg med de norske. En del av de svenske kom faktisk et døgn senere ned i lavlandet enn de norske. Se Charlotte Kalla som kjemper seg stadig nærmere målstreken, har 2 minutter på seg for å slå tiden til Jakobsen, og de svenske sekundantene er ivrigere enn jeg har sett dem i hele år. Ja, det vi ser av Charlotte Kalla her, det er veldig imponerende. Jeg vil nesten si at det er det beste jeg har sett av Kalla siden hun vant OL i Vancouver i 2010. Det sier ikke så rent lite. Og det må jo være enormt betryggende å kjenne at formen er på plass like før hun skal være hovedrolleinnehaver under VM i Falun. Dette er jo strålende nyheter for VM-arrangøren i Falun da, at deres store stjerne viser knallform 4 dager før VM begynner. De siste høydemeterne gjør hun unna i en fei, stuper inn på det korte oppløpet i Østersund. Hun har lett etter storformen hele denne sesongen, men 4 dager før VM-starten så er storformen der. Charlotte Kalla er i kanonform og kjemper om seieren i dette løpet. Ja, jeg tror hun vinner. Det er kanskje Marit og Therese med en super avslutning, men jeg tror Charlotte Kalla tar generalprøven her. Jeg tror i hvert fall at uansett resultat i dag så har Charlotte Kalla fått en veldig god følelse og godt svar. Og Ek Hagen 1,06 bak nå, da har hun tapt 6 sekunder mellom 6,8 og 8,3. Vi har fått Ragnhild Haga inn på 6,8, hun er 1,04 bak nå, da har hun tapt 44 sekunder til Kalla på de siste 5 kilometerne. Det blir ikke noe mindre med publikum i Falun etter Kallas løp her i dag. Fessel inn på en fjerde plass, rett bak Jakobsen og Martine Ek Hagen. Ja, brukbart det. Det er klart at det er et etterlengta løp og resultat både for Charlotte Kalla, men også for det hele svenske laget. Så det er stort press, og det er mye ansvar som hviler på deg nå med et VM på hjemmebane. Så det at Charlotte Kalla går inn til et sånt løp i dag, uansett hva det vil holde til, det er viktig. Det er sånn type løp du ikke går for mange av i sesongen da. Vi får håpe du ikke har brukt opp et stort løp. Men du skal egentlig ha samme inngang som de norske til dette løpet. Har ikke noen mange gjennomkjøringer hun heller? Nei, det er jo helt likt. Men som sagt, det kan jo variere litt fra dag til dag. Det kan være litt individuelt. Det er ikke noen tvil om at Charlotte Kalla har hatt en god dag. Se på Sjekaleva som vant i Rybinsk for eksempel. Det er jo bare skygget av seg selv her. 1,14 bak, det går ikke fort nok. Og vi venter på Veng.
Og vi venter på Johaug og Bjørgen til 6,8. De de neste på vei opp der, og vi utrolig spente på avstanden til Charlotte Kalla. Det var 10 ned til Marit og 12 ned til Therese og 13 til Heidi ved åpningspunktet. Hun ga alt helt inn i dag, Charlotte Kalla. Og det der var nok en følelse av både glede og lettelse. Traff med toppformen til OL i Sochi og ser ut til å ha truffet med toppformen til Falun VM. Og så kommer Heidi Weng, var altså 13 sekunder bak, og det har mer enn doblet seg. Men det en klar andreplass så langt, allikevel så hun langt, langt, langt bak Charlotte Kalla. Jeg tror det blir litt stresset i norsk å høre den sekunderingen der, faktisk. 41,2 bak Kalla etter 6,8 kilometer. Kalla også ganske ujevn i prestasjonen, men hun får et løp hvor det sitter teknisk, så hun veldig, veldig vanskelig å slå. Burde nesten sett Therese Johaug i bånden i det bildet hvis hun skal ha et sjans på Charlotte Kalla. I stedet for går vi til Emma Wiken, så kommer det til å gå i mål til en foreløpig sjetteplass, og da må vi ut igjen til 6,8. Det nok et dårlig tegn for tiden til Therese at produseren venter med å vise Therese der. 12,4 sekunder var Johaug bak. Hva det nå? Kan ikke klare det nå. Her kommer hun. Og det allerede 22 sekunder bak. Det langt, langt bak Kalla. Johaug blir utklasset like før VM her. Samme tendens som på forrige punkt. Hun har en kropp som fungerer bra, men sitter ikke helt teknisk. Det mer innsats enn effektiv framdrift her. Men det går raskere med jenta som kommer bak der. Så vi ikke litt av Bjørgen der, eller var det jeg som så syner? Ragnhild Haga til sjetteplass så langt, der man kjemper om en brukbar plassering. Går jevnt og greit i dag, Ragnhild Haga. Ja, men Marit må jo passere nå hvis hun skal klare Kalla. Hvor Marit Bjørgen? Det må ha vært en annen norsk løper da, som kom ned i bakken. Og Bjørgen altså, 10,4 sekunder bak var hun. Johaug nærmest med 37 sekunder bak, og i stedet for går vi til Martine Ek Hagen mot mål. Hvor blir det av Marit Bjørgen? Kalla leder foran fire norske på 5,6,8. Der kommer passeringen. Hun nummer 2, 25 sekunder bak. Vi ser henne her. Hun var sliten over bakketoppen og klarte ikke å øke farten inn i utforkjøringen. Men hun nest best. 25 sekunder bak Charlotte Kalla i det Ek Hagen går i mål til fjerde plass. Jeg tror vi allerede nå kan si at Charlotte Kalla fra Sverige vinner denne generalprøven uten diskusjon. Og det ikke hvilken som helst seier hun går mot. Det en formidabel seier. Der kommer Charlotte å bli sittende resten av dagen hvis hun vil. Ingen slår Sveriges skiyndling i dag. Og nå smilet tilbake. Da tipper jeg svarene blir litt lenger ned i pressesonen også. Ja, det har jo ofte en liten sammenheng. Ja, i hvert fall når det gjelder Charlotte Kalla. Tjekaleva ikke nærheten i dag. Kalla leder på 6,8 foran fem norske. Bjørgen 2, Johaug 3, Weng 4, Jakobsen 5 og Ek Hagen 6 når samtlet har passert 6,8. Tjekaleva en litt annen inngang til mesterskapet. Viste jo stor form hjemme i Rybinsk i slutten av januar, men det var viktig også for russerne å gå fort på hjemmebane. I dag hun ganske tung, for dette en løper som tok bronsje da på 10 kilometer i Val di Fiemme på nettopp 10 fri. Rett bak Ek Hagen også på Tjekaleva, som holder seg bak Ek Hagen selv om hun tok litt innpå. Avslutningen til Ek Hagen ikke sånn veldig bra. Men det jo på 6,8 veldig jevnt mellom Johaug, Weng og Jakobsen, så det kan bli spennende internt oppgjør. I det vi ser Charlotte Kalla ringe hjem og fortelle om et fantastisk løp. Her kommer Weng, skal måle seg mot tiden til Jakobsen. Hun var 8 sekunder foran, eller 7,9 hvis vi skal være helt nøyaktig. Har en liten, liten mulighet på en plass på pallen i dag, vis-a-vis Therese og Marit. Ja, det var bare 3,3 sekunder bak Johaug, som var nummer 3 da, på forrige punkt. Taper litt til Jakobsen her, gjør Weng. 54 sekunder bak nå, og hun har tapt 13 til Kalla.
Det er de som har tapt mindre, så det går ikke veldig fort for Weng akkurat nå. Det skal også sies at Heidi Weng da, før Valdifieme sist for to år siden, ble nummer 9 i Davos i den gjennomkjøringen, og ble nummer 6 i VM, så jeg tror hun får en stigning mot mesterskapet denne gangen også. Så kommer Johaug, hadde altså 3,2 på Heidi Weng, har halvminuttet på seg akkurat der. 37,9 bak, altså ved 6,8 kilometer. Seilet jo rundt gjennomløpet og var helt suveren. Dette er nok en helt annen opplevelse. Ser fortsatt ganske pigg ut, egentlig. Han ser veldig energisk ut og ser ut som vil veldig mye. Men tida går veldig fort. Ja, det er et skremmeskudd fra Sverige og Charlotte Kalla her, det må vi si. Han har tapt over 10 sekunder til, men har økt til Heidi Weng, så en pallplass virker mer og mer sannsynlig for Johaug. Og så har vi Ragnhild Haga mot mål. Hun var nummer 10 ute på 6,8, kjemper mot Erik Hagen og Tjekkaleva. Her er foreløpig 6. Da henger topp 10-plasseringen i en tynn tråd. Er vel kanskje inne som femte løper på 10 fri i VM, men nå kommer jo Marit opp her, men klarer ikke å ta noe inn på Kalla vel. 25 sekunder var det. Er blant de som klarer seg best mot Charlotte Kalla. Men mellom disse punktene allikevel så holder ikke den farten. Det er over halvminuttet nå, 31,5 sekund bak svenskens nå store gullhopp. Ja, det er ganske mye, altså. Det er rett og slett utklassing av Charlotte Kalla her, og Marit er preget opp bakken her nå. Ja, du så det på måten å gå på, at det var ikke så mye mer å hente. Og klart det er stor differanse nå. Vi har jo snakket om de berømte 42 sekunderne tidligere i vinter mellom Marit og Therese, og nå ligger det an til at det blir like mye. Så det er utklassingsseier for Charlotte Kalla i dag. Beste ligger det an til å bli beste jente som ikke er fra Sverige eller Norge. Ja, beste tysker også. De hadde jo Miriam Gössner på fjerdeplass under VM i Valdifieme, skiskytterjenta. Nå får de nok ikke hjelp av hun, så det er nok Fessel kanskje. Kanskje Tyskland må stole mest på. Og formen den er brukbar, den er det. Selv om det ikke er like rått som det var i Davos før jul. Dette er stillingen på 8,3 når samtlige har passert. Mye norsk oppe i toppen som vanlig, det er bare at det er blå-gult øverst. Ja, det er jo kjempe, altså det er jo som alltid, han har sagt. Vi er jo så godt vant med norske jenter, og det leverer jo kjempeprestasjon i dag også. Det er utrolig sterk norsk laginnsats, men akkurat i dag så er det jo en svensk jente som vil komme til å bli sterkere. Og Kalla er ikke god bare på 10 fri, selv om det er hennes beste øvelse. Hun er god i en fellesstart med skibytte også, og med god utvikling i klassisk teknikk så er han en gullkandidat også på 3 mila. Det er litt av et løp hun går i dag. Det er et eventyr av et løp, og interessen for VM i Falun kommer til å skyte til hver, så hun skaffer seg mye press da, fram mot mesterskapet med å ikke bare vinne, men å utklasse samtlige andre. Det tror jeg er mye bedre å gå inn i VM med en sånn følelse enn å ha en veldig tung dag på jobben i dag. Jeg tror akkurat Kalla trenger det. Hun er en, skal vi si, en medgangsløper mer enn mange av de andre. Ja, jeg er veldig enig. Jeg tror den gode følelsen, den tror hun tar med seg, og den tror hun tar imot med takk. Mye mer enn det hun har opplevd tidligere i vinter. Weng var 3,8 foran Astrid Urnholt Jakobsen. Samme tendens her. Kroppen ser ut til å være i stigende form. Heller ikke noe teknisk toppløp, det vi har sett av Heidi ut fra TV-bildene. Det er litt å jobbe med inn mot VM. Øker litt til Jakobsen og er 1-0-1 bak Charlotte Kalla. Da har hun tapt 7 sekunder på slutten. Heidi er nok en løper som gjerne får litt stigning utover dagene etter et høydeopphold. Johaug hadde 6 sekunder til gode på Weng og kontroll på sin tredjeplass ute på 8,3. Therese gjør jo et veldig helt ok løp her. Det er bare at Kalla har hatt en superdag. Jobber bra, får en fin gjennomkjøring og er på pallen igjen. Det som er litt sjokkerende er avstanden opp til Charlotte Kalla, som er så glad og gratuleres av Liz Steven. Dette kan være med å skjerpe Therese og Marit inn mot VM også. Det er fint å få en liten nesestyver rett ved mesterskapet. Avslutningen til Johaug er bra. Hun øker til Weng, er 53 sekunder bak Kalla og har tapt 5 sekunder da, på siste 1,7. Vinner henne på Røros, så vinner Therese med 36,6 sekunder. Nå er det over 53 sekunder bak Kalla.
får gratulationer där av Joag också I det Björgen är uppe I den sista backen. Jag syns Marit egentligen startat bra på denna dagen här gick kanske bättre teknisk än många av de norska så blir hon lite sliten utöver I löpet. Vant sprinten igår en löpe som inte passade speciellt bra. Det lovet bra och så blir det en liten nedtur tidsmässigt idag. Selma tar en klar andra plats så blir det över 35 sekunder det blir 36,4 sekunder bak Charlotte Kalla och det är en liten tankeväcker när det är 4 dagar till VM. Ja, men det är inte så utypiskt heller. Hon slår till med sprint på dag 3. Det kan ofta gå bra ganska raskt efter ett höjdhopp så kan du få en liten dupp efter 4, 5, 6 dagar och Marit är inne på sin fjärde dag nu. Vi är strax I gang med att diskutera vad som har skett. Det är gode vänner Joag, Björgen och Kalla har till och med tränat samman sommerstid när Kalla har varit på ett par besök I Oslo. Den svenska tränaren hade tro på Björgen, Joag och Kalla idag. Han fick rätt I förhåll till vilket tre som kom på pallen, men det blev Kalla som blev starkast av dem. Kalla vinner föran Marit Björgen, Therese Joag, Heidi Weng och Astrid Unholt Jakobsen på en fin femteplats när hela världenseliten är på plats och följer Fessel Råponen. Ek Hagen 8, det är upp mot karriärbäste det. Kan lägga märke till att Ek Hagen slår Ragnhild Haga så vitt då, så får vi se vem som tar den femte platsen på denna övelsen I VM. Ragnhild Haga 10. Så ska vi finna de andra norske. Katrine Harsem går I mål till en 20:e plats. Det är bra det I skøyting. Marte Kristoffersen 23, Silje Øyre Østlin 25. Och så har Maria Ström Nackstad akkurat gått in till en 59:e plats med ett fall då. Och nu ser det ut till att bli ett norsk-svensk uppgör under VM I Falun. Joag 53,6 sekunder bak Charlotte Kalla. Searching framed. Och så att andra faktiskt kan slå dem, visst de är bara på 95%. Charlotte Kalla har klart att snu allt på huvudet I förhåll till formen. Nu är hon I stjärneform. Det var ett äventyrligt löp och en fantastisk seger. Fysiskt gott och tekniskt väldigt gott genomfört. Sändningen från världenscupen I langrenn sponsras av Verisure, leverantör av boligalarm och säkerhetstjänster. Digital postbox från ebox.no. Byggmästerkedjan Mesterhus och KLP pension, bank, fond och försäkring. Ja, detta var ett skrämmeskudd från